Mathias Trygg, i dag starter vi semifinalene mot Storhamar. Hvordan blir det? Det blir bra det. Vi har gledet oss til det her en ukestid nå, så vi er ferdig mot Frisk. Vi har pirret litt i kroppen, og det er deilig å kjenne at vi skal spille semifinalen, så blir det gøy. Det har vært litt uforutsette forberedelser. Hvordan har dere ristet av dere det? Nei, vi får ikke gjort så mye med det. Det er de 20 som er klare til spill som får påvirket resultatet, og vi sammen har bare... Selvfølgelig registrerte vi hva som skjedde, og det var jo selvfølgelig som på Brooks. Men mer får ikke vi gjort. Vi har semifinale og kontroll og sånn i dag, så... Nei, vi bare har trent som vanlig og er klare til gang. Du har jo hatt en god sesong her i år, med etter noen vanskelige år i Lørenskog, så... Løsna igjen tilbake i Vålerenga. Hvordan tar du med deg det inn i semifinalserien? Nei, det er ikke noe å tenke på. Det er semifinale, og det andre er historien nå, så det er blanke ark, og det gjelder bare å fokusere på Storhamar, fokusere på sine oppgaver, og så satse på at det går bra. Du er glad for å ha Storhamar i semifinalen? Ja, jeg synes det er gøy, og alltid gøy å møte Storhamar, og det er historiske oppgjør når man Vålerenga og Storhamar, når man spiller med Vålerenga, så det er alltid morsomme kamper det, og det betyr litt ekstra, så det blir gøy.